Se på lagen som kommer her i sort og hvitt. Det odd, det laget I hjertet mitt. Odd Fantasy, Rasmus. Ja. 1-1 ja. Mot Sarpsborg. Det det poenget som sikrer ny kontrakt her, eller det... Jeg er ikke helt I mål enda, men trøst det bare å få det ene poenget her. Også på den stadion her som vi har så mye dårlige erfaringer. Så da Syver satte den inn, jeg var så livet, jeg trodde det var offside. Ja. Og niglodde på linjemannen, men han løp jo bare mot midtlinjen, så da slapp jeg av. Nei, det var deilig. Og jeg må jo si også at jeg synes det var greit at det ble uavgjort I Sandefjord også. 2-2. Da vi A-poeng fortsatt med Sandefjord også. De I bakhors. Men Stabæk vant, tar inn på 2 poeng og nå 6 poeng bak. Ja. De kommer jo til Skien I siste runde, så det ikke avgjort det her. Nei, det ikke avgjort det her. Men la meg si det sånn at det kanskje... Altså, jeg har jo sagt tidligere at jeg herder ikke å ha siste kamp på Stabæk som en avgjørende. At en av dem skal ned, da det nesten bedre at begge to har fått safe seg inn I slutten der også. Mm. Så 3. poeng nå. Vi må ha et par til for å være sikker, men... Vi får vel klare å kalle det til oss også. Jeg synes jeg var glad I dag. Det ble litt positivt etter hvert. Jeg synes det. Mm. Hadde det ikke vært deilig å sikre en ny kontrakt matematisk også hjemme mot Dag Eile, va? Jo, det hadde vært helt toppers. Han har jo gått på noen smell på oss tidligere, så hvorfor ikke nå igjen? Mm. Begynner det å bli kjølig å stå ut og heie nå? Ja, nå har jeg på meg så mye at jeg vet ikke om jeg har 4 eller 5 lag mulig. Altså, jeg har faktisk ikke fryset. Men jeg var nervøs da, altså. Fy søren, men det var deilig da det kom inn. Så det takk skal du ha at du var her, og alle var her, og fint. Mm-hmm. Super, Rasmus. Takk skal du ha. Ja, det hadde jeg.